Kan vi mørke dette I post, og så senke det? For de beste det bare en vei. Oppover. Opp om morgenen, opp med humøret, opp mot bakene. Opp veien til toppen. Tungt for Jørgen, veldig lett for Anders som kjører følgebilen. De beste velger ofte det beste. Nå får du 4MATIC, verdens beste firehjulsdrift, I 10 forskjellige Mercedes-Benz-modeller.